Avarus er latin og betyr gyllen. Et treffende navn på den romerske gullmynten fra Julius Cæsars tid, 40 årene før Kristus. Da Cæsar var 42 år gammel, så ble han guvernør og leder for hærstyrkene i Gallia. Han hadde 40 000 soldater. Han etablerte et omreisende myntverksted. Soldater skal ha lønn, og helst i god mynt. Således ble Julius Cæsar den første romer som utga gullmynt i store antall. Avarus, en hovedmynt i Romerriket i 400 år.